Hva er så hovedutfordringen med dagens bilavgiftssystem? Jeg tror det er et viktig sted å starte. Og i mitt hode så er det tre hovedutfordringer. Det ene er provenyutfordringen. Og den består egentlig i at samlede bilavgifter er vesentlige. Det er en vesentlig inntektskilde for den norske stat, og man ønsker å opprettholde provenyet fra drivstoff og motorvogner og bompenger. Og så ser vi at i 2013 så var det ifølge Statistisk sentralbyrå da 60 milliarder. Vi har sett noen andre beregninger fra TØI som er litt høyere, hvor man tar med enda flere avgifter. Men ser vi i hvert fall på engangsavgift, årsavgift, omregistreringsavgift, veibruksavgift, CO2-avgift og bompenger, så har den falt ca. 5% mellom 2013 og 2018. Og den faller videre nedover, fordi man har omlegging av satser, inkludert avgiftsfritak for elbiler. Antall kilometer kjørt øker med flere elbiler og mer effektive motorer trekker ned. Og så har man kompensert delvis gjennom å øke CO2-avgiftene og bompengeinntektene gjennom økte satser og flere anlegg. Men provenyet er på vei ned, og man ønsker selvfølgelig å opprettholde dette på et nivå som sikrer staten Norge inntekter til å finansiere offentlig kommunikasjon og andre infrastrukturinvesteringer. Den andre utfordringen er miljøutfordringen. Vi kjører mer og mer. Det har vært egentlig en stigende trend siden man begynte å måle dette i 1975 og fram til 2019. Og andel av reising i personbil er faktisk ganske konstant. Jeg vil gjette på at den har gått litt opp i 2020 på grunn av covid-19, men den ligger på ca. 75%. Og veitrafikken står for en vesentlig andel av utslippene til luft i Norge. Den har til og med økt siden 1990 med 15%, gått litt ned fra 2018, men det er likevel vesentlig utslipp knyttet til veitrafikken i dag, og det ønsker man jo å løse. Man ønsker ikke nødvendigvis at vi skal kjøre mer, spesielt ikke inn i byene. Og den tredje utfordringen er jo at dagens bompengesystem vekker motstand i befolkningen. Ikke blant alle, men Norge er vel et av de få landene i verden hvor man har egne politiske partier og lister for folk som er imot bompenger. Og det har vært vesentlige medieoppslag de siste årene relatert til innføring av nye bompengeringer, spesielt rundt i de store byene. Og det vekker harme blant dem som føler at de rammes urettferdig, som bor rett ved en bomstasjon og må kjøre gjennom den hver gang de skal på butikken eller hente i barnehage. Så det er ikke til å stikke under en stol at det er en oppfatning blant deler av befolkningen at dette rammer litt ulikt og skjevt. Så er spørsmålet, er veiprising den hellige gral som løser alle disse utfordringene? Og det kan jo virke sånn på mediedekningen. Det har vært masse oppslag om at veiprising vil gi penger i bøtter og spann. Man vil rive bomstasjonen og bytte med veiprising, fornuftig med veiprising. Bomstasjonene kan forsvinne, datatilsynet gir grønt lys, etc. Og man ønsker å pushe på utredningen. Så jeg tror ute i det offentlige rom så er det en forventning om at veiprising skal løse mange av de utfordringene man i dag ser med avgiftssystemet i Norge. Så tror jeg at noen kompromisser må man uansett gjøre. Jeg skal ikke gå gjennom alle tallene her, det er det andre som er bedre til enn meg, men TØI har gjort noen beregninger hvor de har sett på eksterne kostnader knyttet til bilbruk i tettsted og i spredtbygde områder, køperioder og mer midt på dagen utenom kø. Og da er det sånn at det er ikke hva man kjører, men hvor og når man kjører som utgjør den store forskjellen i eksterne kostnader. Og det betyr jo at en veiprisingsmodell som skal reflektere dette, da, som skal ta hensyn til de faktiske kostnadene for samfunnet, det innebærer en ganske stor omlegging av dagens avgiftssystem. Og en omlegging, det vil skape nye vinnere og tapere. Så sammenligner man med dagens situasjon, så er det en del som vil komme gunstigere ut, og en del som vil komme mindre gunstig ut. Man ser for eksempel, basert på disse beregningene, at om man kjører elbil, bensinbil eller dieselbil, det spiller egentlig ikke noen stor rolle. Det er hvor man bor og når man kjører som står for de store kostnadene. Og så tror jeg at en omlegging til veiprising, det vil skape en del nye utfordringer som må adresseres. Det ene går jo på
fleksibiliteten i systemet, altså hvordan skal veiprisingssystemet faktisk gjenspeile de politiske og trafikale målene man har til enhver tid. Det er jo litt ulike oppfatninger av hvordan man skal fordele kostnader i befolkningen, og avhengig av hvilket parti som styrer, eller hvilke partier som styrer landet, så vil man sikkert ha ulike syn på dette. Og da må man ha et system som gir nødvendig fleksibilitet til å tilpasse seg endrede politiske og trafikale mål. Vi kan jo ikke lage et nytt system hvert stortingsvalg. Vi kan jo, men det blir fryktelig dyrt i lengden. Driftssikkerhet. Hvordan håndterer vi utfordringer knyttet til at systemet er på godt norsk enforceable? Altså hvordan håndterer man jamming, spoofing, hacking og sørger for at det faktisk er et rettferdig system hvor alle bidrar og ingen sniker seg unna? Førerinteraksjon. Skal sjåføren få informasjon om for eksempel takster og priser underveis for å kunne ta bevisste valg? Personvern. Hvordan sikrer vi anonymitet, men samtidig innsyn? Det er jo noe som er viktig i disse dager med GDPR og personvernet som står høyt på agendaen, men samtidig så må man kunne ha data i bunn som gjør det mulig å etterprøve hva man faktisk betaler. Transisjonsperioden, hvordan håndterer vi en overgang fra dagens system til et veiprisingssystem? Det er ganske mange millioner biler som ruller på veiene, og hvordan i dag, og hvordan får vi de konvertert over til et nytt veiprisingssystem? Interoperabilitet, hvordan sikrer vi at et fremtidig veiprisingssystem er i samsvar med EUs EETS-direktiv, som egentlig sier at vi skal kunne ferdes rundt omkring i Europa uten å måtte ha bombrikker eller tilpasse deg nasjonale systemer. Du skal kunne kjøre bilen din rundt omkring innenfor det indre marked og kunne få en regning for bilbruken din som harmonerer med altså ikke differensierer avhengig om du bor i landet eller ikke. Og kostnader, hvordan sikrer vi en kostnadseffektiv implementering og drift av et nytt system? Så det er noen utfordringer. Så vi har også bedt om å kommentere litt hvorfor investerer Q-Free som et ITS-selskap i veiprising. Og da har jeg lyst til å starte med å si at Q-Free er jo egentlig et resultat av det som over tid har utviklet seg til å bli autopass-system i Norge. Q-Free ble etablert i 1984 og drev på med litt forskjellige prosjekter, men det første store prosjektet man startet med, det var i 1986, da man fikk en forsknings- og utviklingskontrakt med Statens vegvesen for å ta frem en automatisert bomstasjon, og på bildet så ser dere faktisk da implementeringen av den første bomstasjonen på Ranheim like utenfor Trondheim i 1988. Så fra det spede utgangspunktet så har man klart å bygge opp en internasjonal leder innen bompengeteknologi. Med millioner av bombrikker solgt og flere tusen felt eller hundrevis av bomstasjoner i drift, og som monterer milliarder av transaksjoner. Med utgangspunkt i AutoPass, det som vi nå kjenner som autopass-teknologien, eller den norske løsningen, så har Q-Free eksportert dette systemet til mange land rundt omkring i verden på ulike tidspunkt. De fleste av de systemene er i drift i dag. Noen har blitt byttet ut, men det har jo også kommet andre aktører inn som tilbyr lignende løsninger. Så man kan si at det man kjenner igjen fra Norge, det er i dag i stor grad brukt rundt omkring i verden, nesten på alle kontinenter. I Q-Free så jobber vi nå langs to spor. Det ene sporet det går på å videreutvikle og forbedre dagens bompengesystem. Det er jo ikke slik at autopass-systemet står stille. Det er hele tiden nye krav, nye løsninger, ny teknologi man kan implementere for å få systemet til å fungere enda mer effektivt og bedre enn det har gjort. Samtidig så ønsker vi å se på neste generasjons veiprisingssystem. Jeg tror ikke det er et spørsmål om dagens bompengesystem blir erstattet, men det er mer et spørsmål om når det blir erstattet. Og jeg tror som selskap så må Q-Free erkjenne at det å bare sitte og ivareta det gamle, det bringer ikke verden videre. Vi er interessert i å være med og ta frem et nytt system også. Litt om hvorfor vi ønsker å videreutvikle autopass-systemet mens vi venter på veiprising. Det har litt å gjøre med tidsaspektet. Jeg tror ikke teknologiutfordringen er den største knyttet til veiprising. Det skal vi fikse, det kommer jeg litt tilbake til.
Men det en jobb som må gjøres med tanke på å sette takster og, inn, og så rett og slett definere hvordan systemet skal fungere, og sørge for at lover og regler og forskrifter tillater at det blir implementert i Norge. Og det kommer til å ta litt tid, og i mellomtiden så tror jeg man kan bevege seg nærmere en slags veiprisingsmodell, og derfor også berede grunnen for å introdusere veiprising. Man har tatt de første stegene i Norge gjennom å... gjennom den nye utstederordningen, hvor det har kommet inn serviceselskaper som egentlig tar eierskap til oss som brikkekunder, og ønsker egentlig å utvide det fra at brikken kun brukes til å betale for bompenger, til at det blir en elektronisk bilholdsbetaling. Man bruker da brikken til å betale for parkering, drivstoff, elbiladning, bompenger, vask, etc. Et annet steg er jo å bruke AutoPass-brikken til å erstatte dagens ganske sånn statiske system. Et punktsystem hvor når du kjører gjennom et gitt punkt på veien, så blir du belastet, til å differensiere mer på når på døgnet er det du kjører, hvor er det du kjører, hva slags drivstoff har du i bilen din, og hvilken kjøretøyklasse. Har du mye av den informasjonen ligger i brikken allerede, og det mulig å differensiere mye mer både på satser og beløp, gjennom å videreutvikle dagens system. Så det et perspektiv og et spor vi ønsker å jobbe langs mens vi venter på neste generasjons veiprisingssystem. Samtidig så investerer vi jo da i dette nye veiprisingssystemet, og det kreves ny teknologi for å få det til. Vi har et forskningsprosjekt i samarbeid med Statens vegvesen med støtte fra Norges forskningsråd, som går på å ta fram en ny teknologi som skal være enkel å implementere, gitt de betalingsparametrene man velger. Den skal kunne brukes i alle typer kjøretøy. Den skal være sikker og etterprøvbar, altså at ingen sniker seg unna betaling. Den skal tillate interaksjon med bruker om ønskelig, altså at bruker får informasjon om hva man til enhver tid betaler, og kunne ta bevisste valg i forhold til skal jeg kjøre nå, eller ikke, og velge denne veien eller en annen vei. Den må ivareta personvernet, og den må være, som sagt, kompatibel med IT-standarden i EU. Og vi ser jo på dette som en glimrende mulighet til å kunne få til noe i Norge. Spørsmålet blir Norge førstemann ut denne gangen også? Det mange land som sier at de har innført det som kalles multilane free flow som verdens første. Jeg tør fortsatt påstå at Norge var først ut med denne teknologien. Og spørsmålet for oss jo, hvis vi får det til i Norge, baner det så vei for å kunne ta dette ut i andre deler av verden. Og det tror jeg det gjør, og det ser vi på som en kjempespennende mulighet. Så litt spørsmålet, hvordan kommer vi videre? Og jeg tror vi må sammen optimalisere og utnytte dagens bompengesystem. Vi kan ikke bare vente på at det skal komme ny teknologi og nye forskrifter. Det skal vi jobbe med, men vi må i parallell med at vi tar frem denne teknologien og dette systemet, så må vi også videreutvikle dagens bompengesystem. Det er en oppfordring jeg har. Konkret i forhold til veiprising i Norge, så tror jeg det fire suksessfaktorer, eller forutsetninger som må være på plass for å få til det. Det ene politisk vilje og evne til å innføre veiprising. Det opplever jeg at det er ganske stor tverrpolitisk enighet om at veiprising er ønsket. Det finnes vel et par unntak, men stort sett så på tvers av de politiske blokkene så er veiprising sett på som noe som kan være positivt. Brukeraksept, der har vi et litt lengre lerret å bleke. Jeg tror det viktig å ha med seg NAF, NLF, andre interesseorganisasjoner, slik at man sørger for at et system oppleves som rettferdig og transparent for at brukerne skal akseptere det. Det tror jeg også er mulig, men det krever dialog med disse organisasjonene, og som sluttkunder. Man trenger et tydelig legalt og operativt rammeverk. Det er vel det punktet jeg opplever vi har kommet kortest på. Det har vært en del utredninger, men de konkluderer egentlig bare med det samme, at veiprising er et godt alternativ for å løse dagens utfordringer. Men vi er veldig lite spesifikke på konkret hvordan satsene skal settes, og hvordan det skal implementeres.
Og så trenger man selvfølgelig gode tekniske løsninger. Og det det jeg bekymrer meg minst for, som kommer fra leverandørsiden. Jeg tror vi finner gode tekniske løsninger. Det finnes teknologi som muliggjør dette i dag. Den kan selvfølgelig bli bedre og billigere, og det jobber vi med. Men jeg opplever at de to områdene som må adresseres nå for å komme videre, det punkt nummer to og tre. Brukeraksepten og et tydelig legalt operativt rammeverk, det der trykket må legges. Og så tror jeg et tett trepartssamarbeid en god start, nettopp for å få adressere dette. Det kreves diskusjoner og dialog mellom brukerne, myndighet og operatør, altså type Statens vegvesen og Datatilsynet som premissgivere, men også de regionale bompengeselskapene, og hvordan skal dette påvirke deres inntektsmodeller, og hvordan sikrer det veifinansiering fremover, og leverandører av type Q-Fri, men også andre ITS-aktører. Så tror jeg at får vi til en løsning som støttes av brukerne, myndighet, operatør og leverandørindustrien, så vil det også bli akseptert politisk. Og jeg tror at vi som deltar på seminaret i dag har mye å bringe til torgs for å finne den løsningen som gjør at Norge kan komme videre på veiprising. Og kanskje et av de spørsmålene som jeg sitter med, og som jeg skulle ønske vi som har interesse av å komme videre med veiprising kunne enes om, så det tidsaspektet for det. Jeg opplever i dag at man snakker om veiprising som noe som rett rundt døren, mens andre snakker om at det kommer ikke før om 5-10 år. Og der hadde det kanskje vært fornuftig om vi ble enige om en eller annen realistisk plan for når dette kan implementeres. Jeg tror 2022 for tidlig, men jeg håper ikke det blir så lenge til som 2030 før vi ser veiprising i Norge. Det definitivt ingen drøm. Det mulig å få dette til, men det krever som sagt samarbeid mellom de ulike aktørene. Så takk for meg og takk for tiden. Det var det jeg hadde tenkt å presentere i dag. Veldig bra, Holmen. Takk for det. Veldig interessant. Jeg håper det noen andre som også har noen spørsmål i chatten, så det ikke bare jeg som kuper møte her. Ikke det at veiprising også kan være med å nå nullutslippsmålet i Norge, at det også en godt argument? Ja, kanskje. Det kommer jo helt an på igjen hvordan man setter satsene da, og differensierer mellom ulike typer kjøretøy. Sånn som TØI har beregnet det, så jo selve som utslipp til luft kanskje en av de mindre eksterne kostnadene, og det mer plassen man bruker, og altså, rett og slett tidstap og kostnadene med å stå i kø, og veislitasje som står for mye av det. Men det jo ikke, hvis det en villet politikk å gå mer over mot nullutslippskjøretøy, så det jo ikke noe i veien for å fortsette å differensiere på satsene basert på hva slags type kjøretøy du bruker, men det der jeg tror det viktig at systemet gir deg den fleksibiliteten til å endre det over tid, da. Så at når vi har nådd en elbilandel på 70-80%, så det klart at skal man fortsette med differensierte takster og lavt proveny fra elbilene, så får man ikke inn nok penger, og du har heller ikke løst problemet med kø inn til tett befolkede områder. Så, men igjen, altså veiprising tillater deg jo det. Det kommer helt an på hvordan du setter parametrene. Og så var du inne på det at vi har politisk vilje, vi har teknologien, og så det egentlig den lovgivningssiden og den brukersiden som vi må jobbe mer med. Og så nevnte du NAF og NLF, og det flott, men da gjenstår jo litt den der lovgivningssiden da, og reguleringssiden. Hvordan setter vi lite fart i det? For du nevnte 2030, men klarer vi ikke å få veiprisning litt før det? Jeg håper jo det. Men jeg tror som skal vi unngå å drukne som i 3 år med utredninger, så må jo på en måte noen stikke fram hodet og komme med et konkret forslag til hvordan setter vi disse takstene. Og det krever nok en dialog mellom interesseorganisasjoner og politikerne, for det blir aldri 100% rettferdig. Det gjør det ikke, men kan det bli mer rettferdig enn det i dag? Og jeg tror ikke den store debatten skal være om man betaler man liksom 1 krone per kilometer eller 0,9 kroner per kilometer, men hvilke parametre differensierer du på da? Er det kjøretøyklasser og som drivstoffkilde? Er det når på døgnet du kjører?
Så jeg tror noen på en måte må stikke hodet fram og si at dette er som satsene man kunne gått med. Og så får man en diskusjon rundt hvordan man kan man justere på de satsene, da, pluss minus noen prosentpoeng. Men hvis vi starter der med at det er 100 ideer på hvilke parametre man skal sitte og justere på, så kommer vi aldri videre. Og det er det som er litt grann problemet med veiprising, at det gir deg så stor fleksibilitet at du kan bruke årevis på utredninger på hva skal du faktisk legge til grunn. Da. Så jeg tror man må velge sånn 4-5 nøkkelprinsipper til grunn for veiprising, så får man heller justere det etter hvert. Men man må vise at det er ikke på teknologien det skorter. Det er rett og slett på den regulatoriske, man må få et mandat til å kunne innføre de forskriftene som trengs for å gjøre det, og så må noen stikke fram hodet og si at vi velger denne modellen. Flott, og det liker jeg, og det med at vi faktisk stakk fram hodet nå her og stilte noen spørsmål, vi fikk i alle fall fart på folk i chatten, så det er veldig bra, så jeg tar noen spørsmål der, Håkon. Med myndighet snakker du vel om staten. Hva med byområder, lokale myndigheter og bompengene som en viktig finansieringskilde? Ja, jeg tror det er flere aktører der som vil ha synspunkter på det, og det er jo, jeg tenker, det er jo den provenyet er viktig for, da. Mye av bilavgiftene går jo til å finansiere infrastrukturprosjekter som til syvende og sist koker ned til byer og regioner i Norge. Så jeg tror man er nødt til å se på et proveny som opprettholder dagens nivå. Klart, innfører du veiprising og mister 20 milliarder, så blir det mindre investeringer, og det påvirker veldig negativt de planene som finnes på lokalt og regionalt nivå. Men klarer du å opprettholde provenyet, så vil det jo sikre samme finansiering egentlig fremover som du har i dag. Så jeg tror den biten er viktig å ivareta. Og så er det jo spørsmålet, hvis du klarer da å opprettholde provenyet, er det da andre konsekvenser for lokale og regionale myndigheter? Det går jo mer på hvilke trafikale utfordringer man har, da. Og der også er det sånn at veiprising trenger jo ikke fungere likt overalt i hele Norge. Det er jo derfor du har parametre å differensiere på. Utfordringen i Oslo, Bergen og Stavanger og Trondheim er litt annerledes enn på Elverum. Så jeg tror som det, jeg har ikke svaret på alt, men jeg tror noen må starte sentralt med å foreslå en modell som man kan reagere på. Med mindre noen kommer med et forslag, så blir man egentlig bare sittende og komplisere ting, fordi det er så mange faktorer man skal hensyn ta. Så jeg tenker at dette er en normal høringsuttalelse basert på et eller annet utkast man kan justere på, fordi man får ikke alt perfekt i første runde. Klarer vi å gå et par tre runder, så tror jeg mange hensyn kan ivaretas da. Det er et spørsmål om heavy goods vehicles, og i mange länder ser man på at veiprisning kan implementeras først på professionell trafikk, heavy goods vehicles, og hvordan ser man det på i Norge, og begynner med det? Ja, altså, der er det jo litt ulike. Grunnen til at man ofte har veiprising på tunge kjøretøy er jo at der har man jo en slags overvåkingsfunksjon. Altså man skal vite egentlig hvor de kjøretøyene befinner seg, og man skal hente ut data på hviletid og den type ting. Mens vi har et annet personvern knyttet til biltrafikk. Vi er ikke sånn at vi nødvendigvis vil at alle skal vite hvor Jenny har vært klokken 4 på tirsdag ettermiddag. Så det er jo en ting, dagens løsninger gir egentlig litt for mye data. Det andre er jo at disse modemmene da, eller onboard unitene som brukes i tunge kjøretøy, er ganske dyre og avanserte. Så putter du en sånn inn i en personbil som dekker ganske mye av frontruten, koster mye penger og veier ganske mye, så er vi ikke sikre at det er hverken sikkerhetsmessig eller som brukermessig og kostnadsmessig er det optimale. Så det er jo gjerne grunnen til at man starter med tunge kjøretøy, at det er en investering som myndighetene mener er fair i forhold til kostnaden som tunge kjøretøy har på veislitasje og andre ting, mens det er vanskeligere å anvende en del av de samme argumentene på personbiltrafikken. Men i bunn og grunn så skal jo veiprising fungere både for tunge kjøretøy og lette kjøretøy, da kanskje med ulike satser og ulike parametre igjen. Hjertelig takk, Håkon. Vi skal gå litt videre i programmet. Jeg har noen spørsmål som har kommet i chatten, men jeg ser også at det passer inn i noen av de andre foredragene som kommer.
Så derfor har jeg ikke glemt bort de. Og så har vi en interessant kommentar fra Danmark, som vi også skal ta opp, og som dere ser i chatten. Så det er veldig fint at dere engasjerer. Som sagt, jeg har ikke glemt bort det, men jeg må også fortsette litt i programmet her. Ørjan, vær så god. Hvis du får delt din presentasjon, så skal vi få fortsette med deg. Fikk du delt presentasjonen nå? Ja, hjertelig velkommen, og vær så god. Ja, hei. Mitt navn er Ørjan Tveit, og jeg leder dette prosjektet fra Statens vegvesens side. Vi ser Geoflow, en demonstrator for veiprisningsteknologi. Forskningsrådet støtter et forskningsprosjekt der QFRI Sinte for Statens vegvesen deltar. QFRI skal utvikle versjon 2 av sin ITS-stasjon. Og prosjektet hadde oppstarten våren 2020 og varer i prinsippet ut i år. Vi har litt, som alle andre, litt covid-utfordringer, så vi får se om vi må ha en utvidelse på det. Vi skal bruke den ITS-stasjonen som QFRI utvikler som grunnlag for en demonstrator av veiprisningsteknologi. Hvis dere ser til bildet til høyre, så den enheten som Håkon viste i sted, lagt opp i vindusruten. Og det er det en tenker, enten på venstre eller høyre side, så vil en liten enhet ligge, som også har en ledning ned til ODB2-kontakten, sånn at den får strøm og kan lese av bilens parametre. Og så er egentlig det vi holder på med, det er å prøve å svare ut en ting som vi synes er litt vanskelig. For det er veldig mange utredninger som peker på at veiprising har utfordringer for det juridiske, det politiske, det økonomiske, hvordan ting skal gjøres. Men veldig mange utredninger også konkluderer til slutt med at vi forutsetter at veiprising lar seg gjennomføre teknisk. Og det er det vi i dette prosjektet her prøver å finne ut av. Altså, den teknologien som QFRI har hentet frem gir en grunnlag, et grunnlag for at veimyndighetene kan svare ut at teknisk kan veiprising la seg gjennomføre. Og så er det en del andre forskningsspørsmål som vi stiller underveis. Blant annet dette, er det ønskelig å gi informasjon til sjåføren underveis? Her er det vist en pad. Det kan like være, gjerne være integrert i bil, eller det kan være en telefon, eller det kan være opplesning. Men grunnen til at vi stiller akkurat det spørsmålet, det er jo, kan vi ved hjelp av informasjon påvirke hvordan folk velger å kjøre i byen? Jeg mener at det vil være behov for mer kunnskap og fakta inn i en kommende politisk debatt rundt tema. Derfor er det viktig at Statens vegvesen, som landets fremste fagetat på området, bidrar til å erverve og utvikle kunnskap om tema. Dette gjelder både tekniske løsninger, organisatoriske aspekter og ikke minst brukerperspektiv og aksept. Statens vegvesen bør ha en kunnskapsmessig beredskap for å møte politiske diskusjoner. Det utklippet som vi viser her til høyre, den kan jo egentlig finne mange ulike utklipp der politikere uttaler seg noe i forhold til veiprising. Her har Støre sagt at han ønsker å gå for en full utrulling av veiprising som går på både tunge kjøretøy og lette kjøretøy. Og hvordan det ender opp, det er jo noe som vi alle vil erfare etter hvert. Men utgangspunktet for Statens vegvesens engasjement her nå, det er at vi har hatt et prosjekt som heter Geosum, der vi prøvde ut den første test av veiprisningsteknologi. Forskningsprosjektet Geosum, det er samarbeidet mellom Statens vegvesen, SINTEF, Volvo, QFRI og NTNU. Prosjektet startet i 2018 og avsluttes i år. Temaet for forskningsrådsprosjektet, det er teknisk bruk av geofence til å lage fartssoner rundt skoler og differensiert veibruksavgift i lavutslippssoner. Og for å ta det litt sånn fra starten av, en geofence-zone, det er et digitalt gjerde som definerer et avgrenset område med tilhørende regulering. Vi ser på figuren her til høyre to forslag, altså en lavutslippssone i en by og en fartssone rundt en skole. Dette kan vi ha i skyen til Statens vegvesen og dele med skyen til bilfabrikanten eller direkte via veikant. Og Geosum-prosjektet prøvde ut differensiert veibruksavgift i lavutslippssoner for hybridkjøretøy. Altså vi påvirket drivelinjen til
hybridkjøretøy. Vi testet 50 hybridbiler med 80 sjåfører høsten 2019. Fokuset var mest på konsept og ikke på teknologi. Og resultatet var at testdeltakerne kjørte mer på elektrisitet i lavutslippssoner. Vi flyttet i prinsipp en del av kjøringen på elektrisitet. Men i bil så hadde vi en telefon der man som registrerte hvor bilen var, og som laget en oversikt til sjåføren og sier at hvis du kjører på strøm i denne zonen, som nå var inne i en zone, dette her er inne i indre zone i Oslo, så betaler du null, og kjører du på bensin, så betaler du 6 kroner per kilometer. Og så laget vi i prinsipp et spill der man fikk en pott på 1000 kroner i utgangspunktet, og så bevegde man seg nedover etter hvert som man kjørte på bensin i disse zonene våre. Vi hadde 3 ulike zoner i Oslo og 2 zoner i Trondheim. Og det var en første tilnærming til å lære litt mer om det. Men vi ser at det å bruke, basere det på en telefon, det ga ikke nok sikkerhet i forhold til våre tester. Så det var ikke noe vi testet, og så går vi videre og ser om vi kan komme litt bedre ut i forhold til teknologi. Disse geofence-zonene som vi brukte i forsøket, de defineres i NVDB. Vi kan ha flere ulike zoner med ulike priser. Vi kan ha ulike regler for ulike kjøretøytyper og også faktisk kjøretøy. Reglene kan være tidsavhengige, og zonene kan endres etter behov. Altså, reguleringen fra veimyndighetene blir fleksibel om det er ønskelig. I Geosyn-prosjektet lærte vi at vi teknisk sett kan behandle hybrider som elbiler i veiprisningssoner om de kjører på elektrisitet. Så det er også en mulighet som vi ligger inne, men som vi ikke viderefører i dette forsøket vi snakker om nå. Her til høyre så ser vi et bilde som viser hvordan vi kan definere en zone i NVDB. Så kommer til Geoflow veiprisningsteknologi for personbiler i Trondheim. Så kan vi først se på den figuren til høyre. Den viser hvor det er bompunkter i Trondheim i dag, og også hvor vi har definert veiprisningssonen som skal være i dette forsøket. I forsøket så har vi ikke flere zoner, men det kan vi gjøre hvis vi vil. Intensjonen er jo først og fremst å vurdere modenhetsgraden av veiprisningsteknologi. Håkon sa i sted at det fikser industrien, og det er jo Statens vegvesen sin oppgave å se. Tror vi på det? Er det riktig? Og vi går inn i prosjektet med en forutsetning om dette lar seg gjøre. Demonstratoren skal vare i 3 måneder. Vi har gjennomføring i sommer eller høst i år. Fokuset på driftssikkerhet, førerintegrasjon, personvern og databehandling. Og integrasjon med baksystem for betalingsformidling, det vil eventuelt være et oppfølgingsprosjekt, for det vi fokuserer først og fremst på det som er i bilen i denne her forsøket. Prosjektet vil se på ulike modeller og løsninger gjennom analyser underveis og i etterkant. I demonstratoren så er Q-Free som teknologileverandør, og vi hjelper jo Q-Free med å utvikle deres produkt. Q-Free utvikler en tykklient der alle persondata i prinsippet blir i bilen, men som kan åpnes opp hvis en ønsker det. En eventuell innføring vil naturligvis kreve en åpen konkurranse. Statens vegvesen tilføres kunnskap. Vi har satt sammen en arbeidsgruppe fra flere seksjoner for å dekke ulike sider av konseptet. Figuren viser at det er transportstyring, transportdata, veitransport og brukerfinansiering er med. Jeg snakker om det først og fremst, for det er såpass mange fra Statens vegvesen som kan bli informert om hvordan arbeidsgruppen er internt, bare for å ta den. Prosjektet overlapper også flere andre ITS-piloter. Altså, vi tar inn sikker kommunikasjon, vi bruker sikkerhetssertifikater som en viktig del av fremtidig kommunikasjon mellom biler og med veikant/baksystemer. Og vi har med SINTEF, for SINTEF behandler persondata med en tynn klient. Vi dekker derfor begge typer av veiprisningsteknologi, som gjør at vi kan sammenligne fordeler og ulemper, både med praktisk erfaring og med intervju med deltakerne i demonstratoren.
den demonstratoren vi planlegger å gjennomføre i år skal omfatte 200 kjøretøy med utstyr installert fra Q-Fri. Alle kjøretøy må ha autopassbrikker som registrerer blaster på vanlig måte, men ved å registrere kjøring innenfor bompunktene beregnes en fiktiv avstandsbasert avgift. Statens vegvesen rekrutterer deltakerne, og så gjør vi en tilpasning for at folk skal følge det mer reelt. Det er at de deltakerne som får beregnet en lavere betaling ved hjelp av pris per kilometer, kan få refundert inntil 1000 kroner. Og deltakere som får en høyere beregning utenfor pris per kilometer, vil bli informert om potensiell endring, så de får en føling med at hvis vi går over fra betaling i bompunkter til veiprising, så blir det en endring på en eller annen måte for de. Vi vil bruke en tykk klient med tilbakemelding til sjåfør, men selve beregningen av den effektive og avstandsbaserte avgiften skjer på basis av data delt med SINTEF, altså den tynne klienten. Og viktig i demonstratoren er brukeropplevelse og grad av aksept for teknologien. Så avslutter jeg med et pent bilde av Trondheim. Hjertelig takk, det var et veldig pent bilde. Jeg hopper rakt til et spørsmål som kom på chatten, som egentlig er veldig relevant, og det gjelder personvern. Og nå skal jeg bare finne frem her, for nå har dere vært veldig flinke med å stille spørsmål. Har dere vurdert forholdet til personvernlovgivningen, og posisjonsdata er sensitiv data generelt sett, er spørsmålet eller kommentaren? Ja, det er en selvfølgelig at vi gjør det. Altså, i den tykkepiloten, som vi kaller det, altså der dataene forblir i bilen, så vil vi etterpå høre i neste innlegg litt mer om hvordan det gjøres, men der blir dataene kun tilgjengelig for den som har nøkkel eller har abonnementet, sånn at ingen andre kan ta den, mens vi vil fremdeles ha dataene for å kunne kontrollere den beregningen som skjer. Så det er helt klart det, mens med en tynn klient så vil man ikke ha samme type personvern, men da må man ha en tiltrodd tredjepart. Men det har vi jo egentlig mye i samfunnet. Hvis du ser på telefonen din, så er det den operatøren din er en tiltrodd tredjepart som vet hvor Jenny er og hvor hun snakker, hvem hun snakker med, og også hva hun holder på med av ulike ting. Så vi har tiltrodde tredjeparter som kan ha en funksjon i oss. Så det er ting vi ser på i denne demonstratoren. Så bare for ordens skyld her, for alle som ikke er helt innvandret i ordene tykk og tynn, så kan du kort fortelle forskjellen mellom tykk og tynn? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg beklager at jeg ikke gjorde det godt nok tidligere. Altså, en tykk klient, det betyr at dataene som samles inn i forhold til hvor det har vært og når det har vært i ulike stedene, de forblir i et velv i enheten i bil som ikke kan deles med noen andre. Ingen kan hente ut dataene uten at man har en sikkerhetskode som bare den som eier enheten kan aksessere. En tynn klient betyr at man sender posisjonsdataene hele tiden til en tredjepart, og beregningen skjer i skyen eller i et baksystem. Det kan være sikkerhetsmekanismer der også, men det er forskjeller på om dataene er kun i bilen, eller om de deles til en tiltrådt tredjepart. Ja, veldig bra, takk. Det er et spørsmål her som også Håkon har vært veldig snill å svare ut, men jeg tar de høyt likevel på grunn av at de blir ikke med på opptaket når de er i skriftlig form enn så lenge. Vi håper på Teams også endrer det. Der er et spørsmål om teknologien skal være en tynn eller en tykk klient som skal installeres i din enkelte bil. Og der har da Håkon også svart, som også går i det Ørjan du var inne på. Og med tanke på å ivareta personvern, er en tykk klient sannsynlig den beste løsningen? Ja, det er helt riktig. Men vi i dette forsøket så prøver vi faktisk begge deler. Ja. For å finne ut av litt mer om hva som er positivt og negativt med de ulike delene. Ja, og her har vi en som sier ikke glem hva som skjedde med smittestopp-appen, men jeg tror på det, så det trenger du ikke kommentere, men det har vi i alle fall fått sagt høyt, og det var veldig bra kommentarer. Jeg
Jeg har noen spørsmål her som jeg ikke har glemt, bare så det vet, og vi vet også at Ola Martin også kommer tilbake mye på teknologien, så jeg skal ta opp dette, jeg skal ikke ta Ola Martin sin presentasjon i forkant, for den er også veldig viktig og legger litt premissene for teknologien videre. Hjertelig takk, Ørjan. Da går vi videre med Ola Martin, og du skal få, du har sikkert lest allerede litt spørsmål i chatten som du kommer å svare ut i din presentasjon, tenker jeg. Så det er veldig bra. Jeg kommer da kanskje lese opp de spørsmålene likevel, bare for opptaket sin skyld. Da får du gjerne presentere din presentasjon. Tusen takk, Jenny. Da skal vi snakke litt mer om teknologi. Flott. Skal finne riktig skjerm. Nydelig, takk. Så jeg er da Ola Martin Lykja. Jeg leder dette prosjektet fra Q-Fri sin side, så vi er to sjefer, Ørjan og meg, som slåss om det. Vi lager da utvikler da denne konseptprototypen som skal brukes i piloten. Litt grann om bakgrunnen, vi har vært inne på dette. Håkon snakket jo om proveny som synker, og det er jo en politisk mål om at vi skal forurense mindre og kjøre mindre, så at statens inntekter går ned, det er på en måte en naturlig konsekvens av det. Så derfor så mener vi at før eller siden så må man endre avgiftssystemet for å få et bredere avgiftsgrunnlag. Vi har snakket med eksterne aktører i dette prosjektet, Datatilsynet og NAF og andre organisasjoner, og mange sier jo at personvern er en veldig viktig kriterium for å få brukeraksept for et sånt system, og det tror vi også, så derfor så er personvern og GDPR er helt sentralt i den piloten. Noen av disse emnene har også vært inne på, det er utfordringer, politiske og organisatoriske, det har vært snakket om, men en ting som jeg kanskje vil nevne ekstra er dette med utforming av regler og priser. Dersom det skal være sånn at hver eneste gate har en egen pris, så blir det veldig komplisert for forbrukerne å forholde seg til det, og det blir veldig komplisert å administrere. Så derfor i vår pilot, så, som Ørjan nevnte, så satser vi på zonebaserte priser, slik at det er enklere å administrere og enklere å forholde seg til. Det var noen spørsmål i chatten, også husk Smittestopp-appen, hva som skjedde med den. Og det knytter seg litt til det med punkt 2, at man ønsker seg et system som gjør en oppgave, og så samtidig ønsker man å ha mer data for sekundær bruk. GDPR har jo dataminimalisering, og at man skal ha en fokusert formål, et formål med innsamlingen, så derfor så mener vi at det å samle inn ekstra data just in case, at det er interessant å analysere senere, det er noe man ikke ønsker. Det som vi ser på i vårt i den tekniske arbeidspakken her, det er jo da med mer de tekniske løsningene. Hvordan det skal monteres i bil, hvordan skal brukergrensnittet se ut for ikke å være farlig i trafikken, personvern, GPS-nøyaktighet, hva skjer i tunneler, hva skjer med spoofing og jamming, hva skjer hvis du transporterer en bil på en ferge, eller på en bilhenger, eller på et tog, skal det også, det skal vel antagelig ikke belastes. Vi snakket også om, det ble også snakket også om hva som er forskjellen på tykk og tynn klient, så jeg prøvde å illustrere det her, at i en tynn klient, den øverste figuren, så er det mye data som blir sendt til et sentralsystem, og alle beregninger skjer sentralt. Det vil si at data, persondata, posisjonsdata, hvor du har vært, og når, og hvor fort du har kjørt, og så videre, blir lagret i et sentralt system. I Geoflow-prosjektet fokuserer vi på tykklighet. Der ser man at avgiftsberegningen skjer i kjøretøyet, og det er veldig lite data som blir sendt til sentralsystemet. Så sentralsystemet har kun informasjon om selve kostnaden.
Alle avgifter beregnes i kjøretøyet, og kun den ukentlige eller månedlige fakturasummen blir sendt til sentralsystemet. Slik at det går ikke an å bruke da data, sentrale data til å finne ut når du var et gitt sted. I dagens AutoPASS er det jo sånn at, at hver eneste passering er et regnskapsbilag, slik at hvor og når du har kjørt blir lagret i mange år i regnskapssystemet. Men med det konseptet vi utvikler nå, så vil ikke det skje med at man ikke har de detaljdataene. Sentralsystemet har overhovedet ikke de detaljdataene. Litt mer detaljer om tykkelientkonseptet, så vi Ørjan var litt inne på det. Avgiftsberegningen skjer inne i bilen. Personlige data, posisjon og tid spesielt, de blir da logget i kjøretøyet og lagret der på en sikker måte. Og det er kun brukeren som har nøkkelen til å åpne den personlige safen med de personlige dataene. Sentralsystemet har overhodet ikke de dataene. Så det vil si at slik at i dette systemet så finnes det ikke noe sentral måte å hente ut persondata for hackere, fordi at de ligger lagret distribuert i kjøretøyene, i hvert enkelt kjøretøy, og de ligger der kryptert med en nøkkel som bare brukeren har. Så det vil si at for å kunne få tak i persondataene, så må du både vite passordet som, eller nøkkelen som brukeren har, du må ha en smarttelefon som han der bruker, og du må ha kjøretøyet. Vi mener at dette ivaretar personvernet på en måte med veiprising som er nyskapende i forhold til de systemene man har sett. Det ble jo nevnt veiprising for tunge kjøretøy. Det er jo i bruk i en rekke land i Europa, men der er det jo sånn at alle de er det vi kan kalle tynnklientsystemer, at sentralsystemet lagrer og prosesserer alle data. I Geoflow-konseptet så tar vi i bruk moderne datasikkerhet, moderne konsepter for datasikkerhet. Vi ønsker å bruke offentlige nøkkelsystemer som gir forenkler nøkkeldistribusjon, og som da også tar dette inn i samme sikkerhetsområde som kooperativ ITS. EU-kommisjonen har jo nå satt opp et system i Europa for å utstede sertifikater for kooperativ ITS, og vi ønsker å knytte oss til det. Det betyr at de sertifikatene og sikkerhetsnøklene som er i dette Geoflow-systemet er på en måte forankret i et felles europeisk system. Det forenkler jo internasjonalt samarbeid senere. Jeg skal også tenke å snakke litt om GPS-teknologi. Her er det et bilde av verdens første GPS-mottaker som da hadde stoler og kjøleanlegg. Dette er jo lenge siden, og det har også vært lenge at vi har hatt små moduler som kan brukes i billig elektronikk fra 1995 cirka. Men det er stadig utvikling med det, og nå er man nede på små moduler som har støtte for mange satellittsystemer og integrert med andre sensorer og har andre avanserte funksjoner. Så det er ofte litt, når man sier at GPS-system er utsatt for de og de trusler og så videre, så snakker man veldig ofte om selvstendige mottaker uten eksterne data. I et sånt system som for veiprising, så vil man alltid ha eksterne data og eksterne sensorer tilgjengelig, for eksempel posisjonering over telenettet, du kan hente data over mobil internett, og du kan se på hastighet fra bilen og så videre, slik at man kan sammenstille veldig mye mer data, og da finne ut om dataene passer sammen. Det er også ofte spørsmål om GPS-dekning, og hvordan dette virker i trange daler på Vestlandet, og om det virker i byer og så videre. Kufri gjennomførte et prosjekt for
7-8 år siden, som het Save. Der kjørte vi faktisk 16 000 kilometer med en testbil. Vi hadde 230 runder i Ibsenringen i Oslo. For å skaffe oss et erfaringsgrunnlag for hvilke problemer man, og hvordan ytelsen er da i praktisk bilkjøring. Så vår konklusjon er at det er veldig få eller ingen steder der vi kan se at bratte fjell og så videre gjør GPS-navigasjonen umulig. Vi ser også på den nederste figuren at ved gjentatte kjøringer på E6 Melhus sør for Trondheim, så ser man at de GPS-sporene de overlapper veldig, veldig nøyaktig fra testtur til testtur. Mens på det øverste bildet i Frankfurt i Tyskland, så vil man jo se en betydelig større spredning mellom de forskjellige kjøreturene. Men hvis man snakker om en avstandsberegning, så vil en feil som er forårsaket at sporet ligger litt utenfor, den vil være veldig, veldig liten. Og det bildet, øverste bildet, det er også hentet fra det, kan man si, mest høyhuspregede området i Europa, tror vi. Dette er der man ser de høyhusbildene fra Frankfurt med Europeisk sentralbanken og sånn. Ja. Vi tror også at dette prosjektet tok også fram en del software-metoder for å kvalitetssikre dataene og for å forbedre dataene og for å oppdage feil. Eller blir også ofte trukket fram som en problemting med kilometerbasert veiprising. Men det problemet er egentlig ganske enkelt, for at hvis GPS-signalene forsvinner ved innkjøringen til en tunnel og kommer tilbake i andre enden av tunnelen, så er det ikke så veldig mye å lure på hvor man har kjørt. Da vet man at den tunnelen der er for eksempel 3,2 kilometer, og da kan man bare legge til det i kjøreruta. Det er ca. 500-600 tunneler i Norge som er lengre enn 300 meter, så det blir nok så enkelt å vedlikeholde den informasjonen. Den er jo lett å hente fra NVDB også. Et større problem er muligens GNSS jamming. Der er det jo stadig oppslag om at legehelikopter og andre blir hindret på grunn av det. Det første du merker er jo at dette er jo ulovlig. Det er jo, man kan jo diskutere bøtenivå og så videre, om det er høyt nok eller passe, men saken er i hvert fall at det er ulovlig i de aller fleste land. Så dette er jo et tjenestenektangrep på GPS-signalene i et begrenset område. Og vi ser at dette er i bruk. Vi ser at lastebiler som kjører på landeveien i Oslo eller i Norge har sånt utstyr. Noen ønsker å svindle arbeidsgiver kanskje i lastebiler. Men det er mulig, og hvis man ønsker å håndheve det, så er det mulig. Men så er spørsmålet, hva har du å si for veiprising egentlig? Det er klart at for den personen som har en sånn dings i bilen sin, den vil jo da forsvinne, ikke ha noen posisjonsinformasjon. Men bevegelsessensorene vil jo fremdeles registrere bevegelse, slik at systemet vil lett oppdage at det er noe feil her. Slik at enforcement-systemet vil kunne ta affære da. For andre biler som passerer en bil som har en sånn jammer, så vil jo den bare være i nærheten i et kort tidsrom. Så, og fordi da enheten i bilen har andre sensorer, så vil den påvirkes i veldig liten grad. Når det gjelder GNSS spoofing, så er jo det også ulovlig, selvfølgelig. Der er det jo nå mye informasjon om at dette skjer i stor grad, men gjerne da iscenesatt av myndigheter. Jeg har listet opp tre forskjellige spoofing-scenarier. Det første er jo at falske signaler genereres og sendes ut. Dette er veldig enkelt å gjøre. Du kan søke på det på YouTube og finne detaljerte oppskrifter, og budsjettet for å gjøre det er nok så begrenset.
Det neste er jo at ekte signaler flyttes fra et sted til et annet. Det brukes av myndigheter som ønsker å blokkere folk som er på demonstrasjoner og så videre. Det er litt vanskelig å tenke seg hvordan det kan lett generaliseres mot biler som kjøres på landeveien. Det punkt C der, det er jo det øverste bildet som vi ser, er at falske signaler sender ut og påvirker mange. Det er ikke helt enighet i fagmiljøen om hvordan dette egentlig skjer, men det er Kina, og man tror at Kina og Russland er eksperter på dette, myndighetene. Og så det øverste bildet der, det er da signaler fra båter som kjører i ring i en by i Kina. Så det gule prikkene, det er fra én båt, og de røde er fra mange båter. For oss er det litt uklart hvordan et sånt angrep mot veiprising kan utnyttes i praksis. Man kan jo, fordi at når man kjører, så er det vanskelig å få dette til. Det er lett å få til sånne falske signaler for stillestående mål, men for kjøring så er det vanskelig å se hvordan det kan generaliseres. Og med disse sensorene som vi snakket om, så vil også det være lett å oppdage. Det er jo en stor nyhet her også, det er jo at Galileo kommer med noe som de kaller Navigation Message Authentication. Dette er at signalene fra satellitten er digitalt signert, og det vil blokkere en del angrep, og vi forventer at dette vil komme på markedet i løpet av noen få år. Foreløpig så er det ikke kommet noen helt offisiell beskrivelse av dette fra Galileo-prosjektet, men man forventer at det kommer i andre kvartal i år. Så det vil i stor grad avhjelpe denne spoofing-trusselen. Den vil ikke hjelpe mot en angrep type B, da. Vår konklusjon så langt i prosjektet er at det er mange utfordringer, men i hovedsak så er de politiske og organisatoriske. En viktig innspill fra vår tekniske synspunkt er at man må tilpasse prispolitikken og plasseringen av zonegrenser og regler til teknologien. Det betyr at man kan ikke, hvis man legger grenser for betaling midt inne i en bygate, så vil man få problemer. Men hvis man legger grensene der det ikke er i det fri, kan du si, da, så vil det være mye, mye enklere og mye, mye billigere å innføre. Dagens tungbilsystemer i Europa er ikke direkte overførbare til personbiler. De er tynnklient systemer med utfordringer med personvernet, og de har utfordringer også med installasjon av utstyret. Kontrollstasjoner, enforcement, vil være viktig, slik som det er i alle systemer med der hvor brukeren betaler. Du kan sammenligne med bussbilletter på månedskort på bussen. Det må backes opp av en kontroll. Men vi er teknologioptimister. Vi mener at veldig mye av dette er løsbart. Så vi ser veldig frem til å få gjennomført piloten vår og se hvordan dette virker i praksis. Ole Martin? Det var alt, ja. Hjertelig takk. Jeg tror du også svarte ut på noen av de spørsmålene som var, blant annet om GNSS og tykk og tynn. Jeg har lyst til å ha to ganske like spørsmål her med kilometer som jeg ønsker å ta opp her. Om kilometerkost, og i Oslo kan man ha forskjellige satser når det gjelder kø på noen veier og ikke, og så var det et spørsmål som også var i liknande med zonebaserad kilometerpris. Men en nøyaktighet av turen da, det er ikke enkelt. Men mener du da med GNSS-teknologien som du sa der, og både tunneler og så videre, at det er løsbart? Ja, vi mener at det er løsbart. Og dermed,
Jeg ser at det flere kommentarer på, snyting, altså juks. Så det man må jo ha enforcement stasjoner slik som det er sammen som da tar som da sjekker at at biler har har installert utstyr og at det i drift. Det vil jo da ta mye snyteri. Då är ju egentligen det sista frågan till det vad du kommenterar där så ska vi gå vidare med nästa presentation men att detta kan bli komplicerat och dyrt och hur ser vad tänker man då om kostnaden för enhet till levetid och driftskostnader då? Ja, vi ser jo for oss at det er klart at et sånt system er dyrere enn AutoPASS-systemet i dag. De landene som har GNSS-basert veiprising for lastebiler har betydelig høyere driftskostnader enn AutoPASS. Vi mener at mange av disse har lagt opp til et veldig komplisert system, der de har individuelle priser for hver eneste lille veibit, slik at det blir veldig mye administrasjon, og det blir veldig veldig lett diskusjon om regningen. Kjørte jeg i den gaten eller den gaten? Så vi tror at et sånt zonebasert regelsystem vil være mye enklere og billigere å både vedlikeholde og drifte. Flott. Hvis det er noen spørsmål der, Ola Martin, som du ser, så får du hjertelig også svare ut de skriftlig. Da går vi videre med Petter Arnesen fra Sintef, som skal da snakke litt om den tynne klienten og forskningsutfordringer der. Hjertelig velkommen, Petter. Og der ser vi din presentasjon, så ordet er ditt. Strålende. Tusen takk for det, Jenny. Jeg heter Petter Arnesen, jobber som forsker på Sintef. Og er vel ansvarlig for Sintef som forskningspartner i det her prosjektet. Primært så er det tre ting som vi skal være med på i forbindelse med den her piloten. Det ene er utformingen, altså pilotdesignet, utformingen av selve forsøket, hva vi skal måle på og så videre. Og så har vi, som jeg har sagt flere ganger, ansvaret for data fra den tynne klienten og en teknisk verifisering og litt undersøkelse av de dataene. Og så er det brukerundersøkelser og finne ut hva brukerne nå en gang syns om det her. Så skal jeg prøve meg da på en liten forklaring av tykk og tynn klient, i hvert fall fra Geoflow sin del. Den tykke klienten er jo det Ola Martin nå har brukt tid på forklart, så dette er veldig forenklet. Alt av beregninger skjer i bilen, og det som går ut er da en regning eller grunnlaget for en regning, og det er aggregert og sikret. Tynneklienten, går alle dataene ut av bilen. Hvor du er til enhver tid, tidsstempelet ditt, hva som skjer, hvem du er, og så videre. Og så blir da beregningene gjort i et baksystem, før da regningen sendes ut eventuelt. For Geoflow sin del så er det her fokuset er på den tykke klienten. Den tynne klienten er kun for forskningen sin del. Vi gjør noen grep for å sikre de brukerne som skal være med i forsøket. Men det er ikke på en måte tilstrekkelig til en sånn virkelig implementering. Da. Der er fokuset på den tykke. Og hvorfor gjør vi det her? Jo, det er for å gjøre, som jeg snakket om, den verifiseringen av den tykke klienten. Det kan være å forstå tekniske utfordringer. Det er som vi ser noe muffins, eller noe vi ikke hadde forventet, ut av de tykke dataene, så kan vi ettergå det. I tillegg så skal vi se litt mer på den potensielle rollen til map-matching i det her spillet. Er det noe som kan gi noe mer nøyaktighet, eller vil det bare gi en økt kompleksitet i det her bildet? Og så er det ikke minst at man også kan bruke de tynne dataene, altså det fulle GNSS-sporet, til å forstå eventuelt endringer hos brukerne. Kjørte man en annen rute, i så fall hvilken rute, hvordan oppførte man seg? Så har vi jo gjort dette prosjektet, GeoSum, som Ørjan har beskrevet ganske godt allerede.
hvor en av use casene våre var, da kalte vi det differensiert veibruksavgift I lavutslippssoner, og hvor fokuset var på om man kunne få hybridsjåfører til å velge mer elektrisitet inn I lavutslippssonene. Så fra det prosjektet her så henter vi masse erfaringer, blant annet skal vi se det som har med brukeraksept å gjøre. Så langt så har vi definert zonen som skal brukes I Geoflow. Som Ørjan forklarte, så I Geosum så fikk betalte brukerne for en premiepott. I det forsøket her så ønsker vi å knytte oss litt nærmere opp til det som skjer I bommen og den reelle betalingen til, til forsøkspersonene som med. Så vi har lagt zonegrensene langs bomringen I Trondheim primært. Og det for å få til et spill med brukerne, som sånn at dersom du betaler mindre med veiprisingen I bom, så vil vi godskrive brukerne det, de vil få penger igjen. Mens vi I motsatt fall ikke kommer til å kreve penger tilbake fra dem, men de kommer til å informere dem om at dette ble dyrere. Og med det så håper vi å få til et godt forsøk. Da. En annen ting vi vil ha litt fokus på, det dette med HMI. Det har også vært snakket litt om tidligere, hvordan det ble gjort I Geosum med en smarttelefon. Den smarttelefonen, den tvang vi på brukerne og sa at den her må du ha på for at systemet skal fungere. Det vil vi ikke gjøre nå. Vi vil ha det som en opsjon, og vi vil videreutvikle det konseptet med at du kan laste ned en app på egen telefon og koble det opp til utstyret til Køfri for å få informasjon om zoner og priser. Men brukerne kan velge kun lyd, altså at de får lyd ut fra utstyret til Køfri, eller at de bare slår av alt og klarer seg uten HMI. Og dette vil vi også få data om gjennom den tynne klienten, I hvilken grad man har brukt det, og vi vil selvfølgelig også spørre om det. Og det nyttig for å avdekke hos brukeren hva som egentlig informasjonsbehovet. Det sånn at de fleste kobler opp denne appen første gangen, og så når det blitt vant med hvor zonen så legger de det bare vekk. Hva nyttig informasjon, og hva egentlig bare kjekt å ha informasjon? Og så til det så vil vi gjennomføre spørreundersøkelser, både før- og etterundersøkelser. Og dette tilbake igjen til det som Håkon snakket om. Undersøke, altså brukeraksepten, vil ha et stort fokus her. Da vil vi se etter holdninger hos brukerne våre. Og ikke minst kan vi se etter endrede holdninger I en før- og etterstudie. Altså, hvordan har de endret? Ser de annerledes på ting etter at de har prøvd det? Hvor tilfreds man med systemet? Føler brukerne at man får noen nytte av det her? Det jo en ting at man kan føle nytte, men ser brukerne nytten for samfunnet I det her? Kan også være nyttig innspill. Og det her ting som kan spille tilbake til for eksempel altså beslutningstagere, veivesene og så videre. Man har også mulighet, eller vil også stille mer tekniske ting, blant annet hvordan stiller egentlig brukerne seg til det her med GPS-sporing. Det kan man jo enten spørre litt sånne generelle termer, eller man kan spørre utifra det man har testet. Da. Begge ting vil gjøres. Så det blir veldig spennende. Og et veldig viktig poeng her det å sikre representativitet. Litt erfaring fra Geosum, der hadde vi en frivillig brukermasse som meldte seg, og vi så vel at det var de som syntes det var veldig gøy med ny teknologi som meldte seg på. Så det vil vi ha litt fokus på og prøve å fange det som den vanlige mannen I gatas meninger. Så litt om det med endret adferd, som vi veldig interessert I. Gjør brukerne noe annet når de får det her systemet, eller gjør de det ikke? Og da det to caser som vi helt konkret har designet at vi skal se på. Det første hva skjer når brukerne går fra et bomsystem til en betaling for utkjørt distanse? Da vil vi
gjennomføre, i det brukerne får installert utstyret sitt, så vil vi gjennomføre en periode hvor de ikke får noen tilbakemelding, altså bare ha boksen i bilen. Sånn at vi kan sammenligne hva som skjer når de begynner å betale med utkjørt distanse i stedet for. Spesielt dette interessant, som vi skal komme litt tilbake til, i forhold til de personene som kjører veldig mye inn i bomringen. Og ikke der passerer, men ikke passerer noen bomer da. Så det et siste forsøk i forsøket som vi ønsker å gjøre. Vi kommer til å ta ut en fjerdedel av deltakerne som får endret taksten. Mer presist så ønsker vi å øke taksten, altså kroner per utkjørte kilometer, i rushtiden betraktelig. Og gjøre den tilsvarende billigere i ikke-rush. Det jo gjort en del studier på hva som skjer når man øker taksten i bomsnitt. Men det litt mer sparsommelig på hva som skjer dersom man gjør det i et utkjørt distanseprisregime. Ok, og så da tenkte jeg at jeg skulle snakke mye om pris, så vi trenger en pris. Så nå skal jeg stikke fingeren litt ned i grøten og vise litt hvordan vi jobber for å ta fram og lage det her forsøksdesignet. For å få et forsøk som gir mye nytte tilbake. Og da har jeg valgt dette med pris. Fordi vi kommer jo ikke til å bruke en pris i forsøket, som på en måte på noen måte knyttet til det man ser for seg skal være realitet i en veiprising. Vi trenger en pris, eller priser, som gode for forsøket, som balansert mot bomavgiftene, i og med at vi skal ha det her spillet. Og da det sånn egentlig at vi ønsker at noen av brukerne våre ender opp med å betale eller få penger tilbake da, mens andre ønsker vi kanskje skal få beskjed om at dette ble dyrere, sånn at ikke vi ender opp i en situasjon hvor alle har fått penger igjen og alle er kjempefornøyd. Så det jo en utfordrende øvelse, men da har vi heldigvis noen erfaringer fra Geosum igjen, hvor vi da egentlig har data fra en tykk klient allerede. Vi har masse brukere som vi har sporet masse data på, og disse turene kan vi legge inn vår nye zone og med bomsnittene som også tegnet inn her. Og så kan vi gå igjennom tur for tur i Geosum-databasen og se hva som er en i anførselstegn god pris. Da. For det første, tur 1 her, den starter utenfor bomringen, kjører forbi en bom og kjører et stykke inn i zonen. Da kan man helt enkelt ta prisen man betalte i bommen og dele på strekningen som man har kjørt inn i zonen, så får man da en balansert pris ut. Så har vi jo alle de turene da, som går internt i bomringen og ikke passerer noen bomringer, men fremdeles der inne i zonen, de vil jo alle komme ut med 0 kroner med denne logikken. Og så kan man gjøre statistikk på det. Og det jo interessant i seg selv, for her får man jo et inntrykk av hvordan å gå over til et sånt strekningsbasert system vil slå ut for mange. Her ser vi at av de turene som inne i zonen eller krysser zonegrensen, så det veldig mange av dem som går internt, altså den høye spiken på 0 der. De vil jo nå måtte betale. Og litt så ønsker vi da en balansert pris, og det kan vi lage nå ved å simulere eller bruke da geosumsporene som egentlig simuleringer. Så da har vi kommet frem til at 4 kroner i kilometer i rush og 3 kroner i kilometer i ikke rush, det ganske liten forskjell mellom rush og ikke rush, litt tilsvarende sånn som det i bomringen i dag. Så får man et, basert på geosum-dataene, et balansert bilde. Da ville disse geosum-brukerne totalt betalt omtrent det samme både i rush og ikke rush. Så kan vi se nøyere på en og en bruker. De plottet her, både for rush og ikke rush, hvor da de blå, hvor de da står lineet opp oppover langs x-aksen, og så det de blå stolpene som viser kostnaden for brukeren i bom, og den rosa som viser da kostnaden ved det her, hvis man hadde brukt de prisene på betaling utkjørt distanse. Og de blå spikene her, de representerer jo da brukere som kjører gjerne mye innom bomringen, eller som kjører gjennom forbi bomstasjoner, men som ikke kanskje kjører så mye i zonen.
Så har du de rosa toppene. Det brukere som gjerne kjører veldig mye internt I zonen, men aldri passerer noen bom. Så det, og så kan man jo leke seg da, I et sånt nytt scenario med det en fjerdedel av brukerne som vi ønsker skal få en mye høyere pris. Da har vi kommet frem til at 6 og 1,5 kilometer, det gir fortsatt et balansert forsøk. Det vil fortsatt være sånn at bompasseringer og veipasseringer I rush og ikke rush summerer seg omtrent det samme. Men vi får da noen ganske tydelige utslag og kan studere litt hvordan det her ville slått ut dersom brukerne har, følger det samme mønstret. Og I rush så ser man da åpenbart at man får flere av de høye rosa spikene. Det blir dyrere å kjøre I rushet internt I zonen, og tilsvarende billigere I ikke rush, da, så at man får flere, mer kostnad I når man da bruker bommen. Da. Så her, vi tror at de prisene her gir en slags signifikant forskjell for brukerne. Og så blir det jo spennende å se om det noen av dem som endrer atferden sin når vi får det her presentert. Yes. Flott, Petter. Hjertelig takk. Det var veldig spennende. Da fikk vi også litt svar inn på den kilometerbaserte kostnadene og hvordan man tenker rundt det. Så der var det noen spørsmål rundt det i chatten også, og det utdyper du litt mer der inn på det. Jeg la bare inn en på HMI, Human Machine Interface, hvis det ikke var helt klart for alle hva det betydde, så har vi det også sagt. Jeg tror jeg lurer på, jeg skal ta et spørsmål her innan jeg slipper Per fra Statens Vei til, men även om det du eller Örjan som ska svara på den här geofence vilka problem med geofence ska då lösa nitrogenoxid eller karbondioxid problematiken så jag vet inte om det Petter du som har lust att svara på den eller ska Örjan hoppa in tillbaka kanske du vill pröva ge ett svar från forskningssidan Ja, altså, vi har henvist seg noe til det forsøket som ble gjort I Geosum, da. Og da det jo, altså, det jo et enda mer et forskningsprosjekt, vil jeg si, enn det her. Da hadde vi fokus på om man kunne få det her til å fungere. Og så det jo sånn at det forskjell på karbon og nitrogen, så det er et godt poeng. Men akkurat hva man har tenkt å løse med det her, vi hadde mer fokus på om det teknisk lar seg gjøre, da. Så jo det med hybridbiler også kanskje en slags begrenset levetid på de, kan man jo diskutere. Men så det mye annet man kan bruke geofencing til. Da. For eksempel dette med fartssoning rundt skoler, og ikke minst adgangskontroller. Da. Kanskje man bare skal la elbiler få lov til å kjøre inn I zoner, for eksempel. Mm. Det var et slags svar. Ja, og det var et veldig godt svar, for det faktisk gir muligheter til videre utdype dette tema, som jeg ser at det noen ting som vi bør gjøre. Jeg skal slippe til Per fra Statens Vegvesen. Hyggelig du med oss, og så skal vi se at du får delt din presentasjon, og så skal vi avslutte seg med noen kommentarer. Som sagt, det noen spørsmål som blir obesvart, så tar vi det skriftligt. Hvis vi ikke rekker til. Vær så god, Per, ordet ditt. Så bare husk å unmute sen når du der. Takk da. Hei. Hei, hei. Skal vi se, ser dere skjermen min nå? Nei, det gjør vi ikke. Det gjør dere ikke, nei. Nei, skal vi se da. Men... Nå. Nå skjer det. Ja. Yes, vær så god. Tusen takk. Ja. Bare kort, mitt navn Per Roald Andersen, og jeg leder for avdeling transportutvikling her I Statens Vegvesen. Hvor vi har lokasjon I Trondheim med hovedsettet divisjon. Jeg vil si det at I forhold til dagens tema så har jeg ansvaret for en god del av Statens Vegvesens teknologi på langs veien. Da, Og her kan man jo trekke frem både ITS-programmet, ITS generelt, men også autopass og sentralsystemet for bompengeinnkrevingen. Litt om bakteppet her. Nå har ikke jeg fått vært innom hele møtet I dag, for jeg sitter I et ledermøte også I dag, så jeg har vært litt sånn av og på her nå. Vi ser jo det at det flere... rapporter og utredninger som viste at satellittbasert veiprising det realistisk og det kan være samfunnsmessig økonomisk lønnsomt
og mer lønnsomt enn dagens bomsystem, peker flere på. Og særlig i forhold til da, som har vært utredet i forhold til tungbiler, men også på personbiler dersom teknologien videreutvikles, fremgår det jo da. Så ser vi at satellittbasert veiprising er tatt i bruk i flere land i Europa på tungbil. Og dette skaper jo litt debatt da, både politisk og i fagmiljø. Og utifra de rapportene som kommer frem, så har jo da blant annet samferdselsministeren nevnt at temaet er interessant, og at dette bør ses nærmere på. Så det er jo litt av utgangspunktet for at vi engasjerer oss på teknologisiden i dette temaet her da. Og så er mitt utgangspunkt i dag da knyttet til den teknologiske siden her, for området har jo et bredt spekter av tema og sider som ikke jeg kommer til å belyse her da. Og så ser vi testet teknologi for at vi ser behovet for mer kunnskap og fakta om temaet, sånn at vi kan få et bedre grunnlag for en videre diskusjon. Så ser vi at, som nevnt, at det har jo vært en debatt, og det er en debatt om temaet. Og det er tatt ordet for at den bør vurdere og erstatte bomavgifter med GPS-basert veiprising. Og så ser vi at teknologiutvikling og nye forretningsmodeller er jo utviklingstrekk som påvirker denne debatten her da. Så det, her ser vi jo ikke bare inni dette feltet her, men generelt at det er store endringspotensialer i de nye teknologitrendene. Altså vi ser elektrifisering av bilparken kommer, automatisering og autonomi, delingsmobilitet og dette med samhandling intelligente transportsystemer. Alle disse områdene her påvirker nok den både debatten og hva skal jeg si, den retningen av den hastigheten dette vil ta fremover. Ja, så har jo datatilsynet også vært på banen og uttalt at dette her trenger ikke være problematisk så lenge teknologien, altså at ikke dataen forlater selve bilen da. Litt om ITS-programmet da, for at gjennom pilotprogrammet her nå så testet vi ut flere teknologi, eller teknologi på flere felt da. Og vi skal jo utarbeide føringer gjennom ITS-programmet som gir anbefalinger og finner riktig teknologisk løp for en eventuelt storskala produksjon eller implementering av teknologien som vi testet ut. Dette området her er jo litt av det vi ser på der, og så ser vi på i en rekke andre områder innenfor pilotprogrammet. Det har gått nå det andre året inne, og det ser vi på som et veldig, hva skal jeg si, nyttig program for, og spennende og interessant program for Statens vegvesen. Det er fire hovedområder som vi legger til grunn for testingen her. Det går på innhenting av data. Det går på kvalitet på posisjoneringsdata. Her er vi jo litt inne på det vi toucher litt inne på dette området her, som vi er dagens tema. Og så er det detektering av farlige kjøretøy, utvelgelsen av farlige kjøretøy tidlig i prosessen. Det går mye på at vi skal automatisere kontrollrutinene på kontrollstasjonene våre. Vi har et håp om at vi ikke trenger å stoppe alle biler for kontroll, men å stoppe den prosentandelen som vi ser må stoppes. Og så ser vi på siste området på automatisert databruk, bruk og forståelse av AI, predikasjon og så videre. Så dette har samlet sett gitt oss en veldig god, hva skal jeg si, plattform for å gå videre i denne teknologitestingen som vi drev ganske bredt. Nå har jo dere vært inne på en god del av disse prosjektene i dagens presentasjon, så det kommer dere ikke til å gå inn på i detalj. Vi får også en god innsikt og et innsikt i problemstillingen, og gir oss et mulighetsrom, og vi ser svakheter ved de ulike teknologiene gjennom disse piloteringene.
Og vi mener jo det at Statens vegvesen har en viktig rolle i å teste ut dette her og ta det ansvaret i forhold til vår rolle i samfunnet. Men så ser vi at vår, som jeg var innledningsvis inne på, da, så vårt utgangspunkt er at vi ser det behov for å utvikle kunnskapen, få inn mer fakta i både debatten og i prosjektene her, for å få en bredde rundt det temaet her. Vi kjører da som sagt de prosjektene som har vært nevnt her tidligere i dag. Vi har ITS-pilotene som gir erfaring på en rekke andre områder. Og så ser vi det at gjennom disse testene her, og særlig i forhold til dagens tema på, så ser vi det at det er nok et behov for et samarbeid på et statlig, mellom statlige etater som Nasjonal kommunikasjonsmyndighet, Romsenteret, Statens vegvesen og Statens kartverk for å ta dette her videre og få et bedre grep på det. Så ser vi da for eksempel i faktorer som påvirker denne debatten her, så er jo den teknologiutviklingen og økonomien og befolkningsveksten. Det påvirker jo transportmønstret, og det påvirker jo også inntjeningen i dagens bompenger, vil det kunne gjøre. Vi ser at de teknologiske endringene med økt mengde av data, stordatateknologien, mulighet for å behandle store datamengder, de synes jo uendelige i dag. Så alle disse faktorene her nå, de utfordrer jo dagens modell på bompengeinnkreving. Det samme i forhold til tingenes internett, kapasiteten på telenettet. Så alt det her, summen her, det kan øke eller redusere transportbehovet, som igjen vil påvirke bompengeinntektene. Så jeg vil jo tro at mange av disse faktorene her, da, som bare så kort går inn på her, påvirker debatten og vil påvirke den politiske beslutningsprosessen etter hvert. Og da ser vi at det er viktig for oss å få testet ut noe av dette her, for å kunne svare ut de spørsmålene vi vil måtte få fra politisk hold for å understøtte den beslutningsprosessen som de skal stå i da. Hjertelig takk, Per. Jeg må nesten få å avbryte deg der, men jeg tror du avslutter på et godt punkt. Og det med det at du avslutter der hvor vi begynte samtalen i dag med Håkon og samarbeid, og vi ser at dette prosjektet, blant annet med leverandørindustrien, teknologene og forskning og myndigheter deriblandt dere er med, gjør at vi kommer fram til de resultatene som også gjør at brukerne er mer bevisst, og kanskje vi kan også gjøre mer rett beslutning på det. Ja. Så dermed vil jeg også takke deg, Per, for at du tok deg tid til å ta del i denne samtalen. Og jeg ser at det finnes et behov for mer skal vi si, utdypende diskusjoner om dette temaet, for dette fanger. Så ITS Norway kommer komme tilbake med mer, kanskje til og med debatt. Vi kanskje ser denne leverandørsiden og den politiske siden. Hvordan kan vi løse dette sammen? For det er det handler om, ja. Samhandling. Så hjertelig takk til alle de som tok del i dagens presentasjoner. Hjertelig takk til dere som lyttet, og hjertelig takk til disse gode spørsmålene som vi har fått. Som sagt så har vi gjort et opptak, og det kommer vi å dele etterpå på våre hjemmesider. Da ønsker jeg bare dere en fortsatt fantastisk fin dag. Takk. Hei.